Det kom ikke en liten regnskyll, gitt. Men vi har jo dukset og dukset det. Men vi har jo duk, så da gikk jo bra. Også bjørnespray. Og det er det samme som pepperspray. Da later at det er en bjørn. Mitt råd ville være å vente så lenge som mulig. Få bjørnen tett innpå deg, før du bruker den. Helst der. Den regner, ja. Ikke gni, ikke gni, ikke gni. Det er bare skylde. Det er ikke mye som skal til, altså. Ja, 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 ja. Oi. Det er i lufta, vet du. Ja. De gavene fra Lars, det er ofte så som åndsfriske mennesker kanskje ikke alltid vil gitt fra seg. Jeg har pakket den inn selv, da. Jeg håper du bruker den mange ganger, og har mye glede av den. Og takk. De andre kan ha glede av til du bruker den. Ok! Er det krølltang eller noe så er det her for noe? Helt riktig, det er krølltang. Varmes på bål og krølle. Jeg kan prøve med en gang, eller? Kan det være jeg blir litt svart i håret, da? Ja. Å, satan. Ikke inn til hodebunnen. Og sånn bestemor han gjorde det, mener jeg, husker jeg. Sånn. Det er en god start, men vi må gi det en grunndyre greie, synes jeg. Ja. Det er klart jeg får fingrene inn i gjeddekjeften, altså. Ingenting som skal til før man begynner å blø, da. Det er skarpe tenner inn i det der, altså. Ja. Vi har jo dukset og dukset det. Men vi har jo duk, så da gikk jo bra.